Hei, jeg heter Henriette. Og jeg heter Christian, og vi er bibliotekarer på Universitetet i Innlandet. Vi vil i denne filmen vise prosessen med å planlegge et søk og velge søkeord ut fra en problemstilling. Problemstillingen vi har valgt å se på lyder slik. Hvordan påvirker digitalisering måten ledelsen tar beslutninger i små og mellomstore bedrifter? Det første vi bør gjøre under planleggingen, det er å gjøre så klart og spesifikt som mulig hva det er vi skal finne ut, slik at vi kan sortere ut de forskjellige temaene. Hva er det du egentlig spør om? Hva er egentlig temaene du trenger litteratur til? I dette tilfellet kan man si at digitalisering, beslutningstaking og små og mellomstore bedrifter er 3 distinkte elementer i denne problemstillingen. Ledelse kunne jo også vært et element, men vi har tenkt at her er beslutningstaking viktigere. Det er jo gjerne sånn at det er implisitt at det er ledelsen som tar beslutningene, så den delen av problemstillingen blir sannsynligvis dekket av de andre elementene. Det samme gjelder dette med påvirkning. I en ideell verden kunne vi valgt et stort antall elementer, og så bare funnet litteratur som dekket akkurat det dere spør etter. Men så enkelt er det dessverre ikke. Desto flere elementer vi velger, jo mer spesifikt og spisset blir søket vårt. Men vi vil da få færre treff, og vi risikerer å gå glipp av mye relevant litteratur. Velg ut hva som er det mest sentrale i din problemstilling, for så å svare på det. Hvis vi finner en artikkel som handler om både digitalisering, beslutningstaking og små og mellomstore bedrifter, så er det stor sjanse for at den er relevant for problemstillingen. Gjør et såpass spisset utvalg av elementer, slik at du får med det viktigste i det du er ute etter. Å velge ut elementer er som dere skjønner ikke alltid like lett, og dere må regne med å bytte ut noen i løpet av søkeprosessen. Det lønner seg å bruke begrepene som benyttes i ditt fagfelt. Så om dere lurer på hvorfor vi har valgt å ha med små og mellomstore bedrifter, er det fordi det er et etablert faguttrykk innenfor økonomi- og administrasjonsfagene. Så er det også sånn at vi i denne problemstillingen nettopp er ute etter hvordan de mindre bedriftene gjør dette, ikke hva de store konsernene gjør. Og da får vi spesifisert dette i søket vårt. Og nettopp det ved at vi sorterer ut og kategoriserer elementene i problemstillingen, kan vi lettere og mer effektivt rette oss inn mot spesifikk og relevant litteratur når vi nå skal planlegge søket vårt videre. Nå som vi har definert de 3 hovedelementene i problemstillingen, går vi videre til å finne gode søkeord. Husk at det er sjelden nok med ett søkeord per element. Ofte finnes det flere begreper for det samme. Derfor må du finne både synonymer og engelske søkeord til hvert element. Og siden mye forskning publiseres på engelsk, også av norske forskere, bør du alltid søke med engelske begreper i tillegg. Og siden digitalisering kan skrives på flere måter, har vi også tatt høyde for dette og lagt inn søkeord med forskjellig staving. Og her ser dere hvordan vi har lagt i flere måter å skrive små og mellomstore bedrifter på, både på norsk og engelsk. Så bruk fagbegrep, da øker sjansen for relevante treff. Søk for eksempel etter diabetes framfor sukkersyke, ikke beinskjørhet, men osteoporose. Husk også å vurdere hvor spesifikt du skal være. Skriver du om aggresjon, så kan det være relevant å søke etter vold eller trusler også. Så tenk bredt i starten og snevre inn etter hvert. Underveis i søkinga finner du gjerne relevante artikler som kan hjelpe deg med å svare på problemstillinga. Da er det lurt å se hvilke søkeord og emneord som er brukt i de artiklene. Og hvis du sliter med å finne gode søkeord, se på pensum, fagbøker eller ordbøker. Hvilke begreper brukes der? Du kan også spørre veileder eller medstudenter. Og til slutt, husk å dokumentere søkene dine. Noter hvilke ord du brukte, i hvilke databaser du har søkt, og hvordan du kombinerte dem. Det hjelper både deg og veilederen din, og det kan være lurt å ha med i metodekapitlet ditt. Når vi nå har valgt søkeord, kan vi sette sammen søket vårt. For å få det til å henge sammen, trenger du å kunne noen grunnleggende søketeknikker som kan brukes i de fleste databaser. Her ser dere at elementene kombineres ved hjelp av AND. Vi krever da at det vi søker etter må inneholde ett eller flere søkeord fra hvert element. Så legg også merke til at vi plasserer OR mellom søkeordene inne i boksene. Det fører til at vi får treff uansett hvilke av søkeordene som er brukt. Vi har også benyttet oss av flere frasesøk, det vil si brukt anførselstegn for å markere at 2 eller flere ord hører sammen. Og vi kan vel også bare bytte ut alle synonymene for digitalisering med trunkering av digital.
Det gjør jobben med å finne alle synonymene lettere, og vi går ikke glipp av treff om vi har oversett et viktig søkeord. Hvis du trenger en mer detaljert gjennomgang av disse søketeknikkene som vi har vært gjennom nå, bør du ta en titt på videoene våre om søketeknikker. Dette var en kort innføring i å planlegge et søk og hvordan velge søkeord. Først bør du gjøre det så klart som mulig hva du skal finne ut, slik at du kan sortere de forskjellige temaene i elementer. Det gjør det lettere å velge gode søkeord. Husk at søking er en prosess, og at du må justere underveis. Her kommer noen tips til å finne gode søkeord. Bruk pensum, forelesningsnotater og ordbøker. Finn faglige termer som er brukt i ditt fagfelt. Se også etter emneord brukt i fagdatabaser. De hjelper deg å velge riktige begreper. Og når du finner en relevant artikkel, se hvilke søkeord som er brukt i den. ChatGPT og andre verktøy kan ikke finne litteratur for deg, men kan hjelpe deg med å utforme gode søk. Nå som du har søkeordene, må du velge hvor og hvordan du skal søke. Se videoer om søk på INN-bibliotekets YouTube-kanal. Lykke til! Lykke til!